Nervene sto i høyspenn på Norheim torsdag kveld, da det sto 1-1 mellom Nord og Etne, 2 minutter på overtid. Dersom det ble ut med uavgjort, ville Avaldsnes rykke opp til 4. divisjon, mens Nord eller Etne ville rykke opp hvis en av de gikk seirende ut av oppgjøret. Kom an! Så skjer det som Nord-fansen har ventet på. Etter de elleville jubelscenene gikk overtidssekundene ulidligt sent for Nordfansen. Men selv om det ikke virket sånt, tida hadde ikke stoppet opp. Vebjørn, fortell om skåringen din. Nei, jeg ser jo tidlig at jeg har mulighet til å få ballen der, og så kommer han, og så handler det om å være litt kaldt, så drar jeg av igjen, og så setter han i hjørnet. Hvordan var følelsen når du så at den gikk i mål? Jo, det var jo deilig det, og så ser jeg alle komme, så da blir jeg egentlig mest forfremsa der. Så jeg holdt jo på å bli knekt i mengden der, men det er absolutt veldig deilig. Det skal nesten ikke gå enda for, jeg sånn rammer i 5. divisjon. Nei, dette var helt ekstremt, noe helt, helt fantastisk opplevelse altså. Må bare legge opp i dette greiene her. Ja, det er vanskelig å toppe det her. Sondre, har du vært med på å være garderobefeiring? Nei, jeg har ikke, absolutt ikke. Dette er noe av det beste jeg har vært med på noen gang. Og jeg har vært i NM-finalen. Ja da! Kommer noen ting til å toppe det du opplevde her i kveld? Nei, det har jeg ingen tro på. Nei. Opprykket neste år, kanskje. Heia Nord! Heia Nord! Heia Nord! Go, go, go! Hadde du gitt opp i sluttminuttene der før dere skåret? Nei, ikke. Heldigvis har vi en veldig god keeper, så holder vi oss inn i kampen her på slutten. Er dette det sykeste du har vært med på? Ja, fotballmessig er det nok uten tvil det. Dette er en enorm kveld for Sportsklubben nå. Ja, det er helt vildt. Det er helt utrolig. Jeg har aldri vært med på lignende.